Hun egentlig utdannet filmregissør fra Stockholm og jobbet i utgangspunktet med film, men beveget seg på slutten av 90-tallet over i kunstfeltet. Men det også karakteristisk for Lena at hun jobber ikke bare med film. Ofte så består prosjektene hennes også av artist books. Hun har vært opptatt av å gå ut i det offentlige rom og vise også prosjektene sine utenfor kunstrommene. Hun har projisert en syngende Charles Darwin på Kultur- og vitenskapspalasset i Warszawa for eksempel i 2005. Og så hun jo også mye omtalt for sitt forsøk på å vise et banner med bilder av Stalin og Picasso på Jungstorget på Folketeaterbygningen der. Nei, det var ganske interessant fordi bildene ble jo liksom lest. Denne tegningen av Stalin som Picasso gjorde på 1950-tallet, den ble jo kritisert fordi den i sosialrealistiske øyne ikke var sann. Dette var ikke den riktige Stalin, dette var ikke den store Stalin, dette var jo hvem. Her hadde han jo tegnet hvem som helst. Her nå i 2008, da Lena Berg forsøkte å vise dette fasadeseilet, så handlet reaksjonen om at vi kan ikke vise en terrorist, altså vi kan ikke vise Stalin ute på Folketeaterbygningen eller på Cooper Union. Vi kan ikke presentere dette. Der ble bildet lest som om det var Stalin, men det var jo tegningen Picasso gjorde av Stalin som Lena Berg var interessert i. Og så er det jo interessant med Picasso og Stalin, det store historiske personligheter, og i kunstfeltet så jo Picasso en stor en figur som har en ganske sånn klar historiefortelling rundt han. Han det store kunstnergeniet, og det mange sånne standardfortellinger rundt Picasso, som hun ønsket å nyansere ved å se på hans kommunistsympatier. Og også ved å se på han, altså, denne historien blir også litt sånn sørgelig i Lena Bergs hender rundt dette portrettet og Picassos tegning. Så det er en helt annen versjon av Picasso enn den som vi normalt er kjent med, som hun formidler her. Og mange tror at hun faktisk viste dette fasadeseilet på Jungstorget. Hun gjorde jo aldri det, hun fikk jo ikke lov. Det ble jo tatt ned i siste liten av Arbeiderpartiet. Så det var jo aldri oppe. Og mange tror også at det arbeidet, men det består jo da, som sagt, av en film, av denne boken og mye mer. Det nye arbeidet en featurefilm, eller en spillefilm, 75 minutter lang, som da har sin premiere på denne utstillingen. Det heter Kopfkino, bokstavlig oversatt er det tysk hodekino, og det handler om kvinner som virkeliggjør seksuelle fantasier for kunder. Hun ble kjent med to av de, og så har hun gått inn i dette miljøet og intervjuet og gjort research og funnet fram til slutt 8 kvinner som da med i denne filmen, hvor de sitter rundt et lengre bord, litt sånn som Leonardo da Vincis Det siste måltid, og forteller med sine egne ord om dette yrket. Og der har Lena Berg til en viss grad kommet med innspill til hva samtalen skulle handle om, men så utspiller den seg helt fritt rundt dette bordet mellom de. Så hele filmen et type sånn talkshow nesten, eller en hvor de sitter og snakker sammen. Men hun, Lena Berg, er jo på mange måter en modig kunstner som også gjør det interessant å vise henne, da, synes jeg selv, fordi hun våger å gå litt utenfor allfarvei og nettopp, som vi snakket om, hente fram historier og ting i vår kultur som sagt, som ikke vi nødvendigvis ønsker å se, men som hun mener er viktig å fortelle, for å nyansere den mainstream-kulturen som vi presenteres for hele tiden, og som jo ikke er så veldig nyansert. Og det mener jeg er viktig, også av en institusjon som en Jonstad Kunstsenter å ta tak i.